Den kinesiske troppen fikk for øvrig 10 for komposisjon. Selve komposisjonen litt mindre på utførelsen, slik at det nå oppe i 39,20. Sammenlagt, de lå altså på en annen plass foran denne siste finalen. Men nå i midlertid Italia. Ligger for øvrig på en 7. Plass blant de 8 proffsfinalistlandene. Ja, det var mye trekk å få der, tror jeg. Og Italia lå også på en 7. plass, da, så det står ikke om medaljer, men det var jo selvfølgelig synd at de var så uheldige.